Hei og velkommen til denne gjennomgangen på fredag midt i vinterferien. Her i Oslo er det pøs regnvær og kun is. Så er du på fjellet, så bli der. Når det gjelder markedet, eller før markedet, jeg har fått ny mikrofon. Den gikk helt kaputt, og det har gjort at det har vært stille for meg de siste 4 dagene. Jeg ønsker ikke å sende ut ting med dårlig lyd. Men nå har jeg fått noe nytt utstyr som tilsynelatende er bra, så vi får se hvordan det utvikler seg. Når det gjelder markedet, så er det ikke så veldig mye som skjer. Det er stort sett selgere som er på banen på Oslo Børs i dag. Litt styrke i SalMar, 6,47. Nærmer seg det opprinnelige target på 6,50. Så ble det øka til 6,63, og dermed til nå, siste nå til 6,76. Så trenden er fortsatt opp på SalMar. Mowi er litt ned i dag, 0,9%, men det er også grunnet et utbytte på 1,90. Så den er mer eller mindre uforandra. Men ellers så er det er litt økt volum i AutoStore, og det har det faktisk vært de siste 3 dagene. Men kursen har stått egentlig stille. Så vi får se, vi skal se på chartet etterpå den, at det kan være et bear flag, altså et forvarsel om nedgang. Men vi får se. Ellers så er det mye selgere faktisk i grønt i dag. Og ikke det at volumen er så veldig høye, men det er sannsynligvis bare mangel på kjøpere, samtidig som investorer selger som begynner å bli utålmodige, for nedtrendene fortsetter. Nell er jo nå nede på 4,5 kroner. AKH ser svak ut. Aker Carbon kommer faktisk ned mot en mellomlangsiktig bunn, som vi skal ta se på etterpå. Så den kan faktisk kanskje være noe å titte litt på. For det er tredje gang han er helt nede i bunnen av en mellomlangsiktig nedtrend her. Oljeselskapene har ikke fått noe, for oljeprisen er fortsatt 82,77. Den må over 85,5 før det kan skapes litt momentum. Så det er ikke så veldig mye som skjer innenfor olje, for de mangler impulser. Den amerikanske sektoren har jo faktisk vært langt sterkere enn det vi har sett på de norske selskapene. Litt blanda innenfor shipping. Frontline har kommet under 2,45, som var kjøpsignalet fra forrige uke. Så vi får se. Enten så er det en retest av det nivået han brøt opp fra, og kommer få en fornyet momentum opp herfra. Noe det ser faktisk ut han kan gjøre, fordi den trender veldig positivt på mellomlang sikt. Så kan det være en positiv retest, og at det kan komme inn fornyet oppsidemomentum. Når det gjelder Google, så ser den fortsatt bra ut. Gått i nytt kjøpsignal opp på 121 ved target 132. Og der er det en pen trend, samtidig som BDRY, de amerikanske bulkselskapene, trender i likhet sterkt oppover og gapper opp den også. Men ellers har Hauto gått mye. Hafnia ikke gått, ikke klart å bryte ordentlig opp. Så det er ikke så veldig mye som skjer akkurat innen shipping i dag. Heller ikke i de sykliske aksjene. Kongsberg-gruppen har mistet litt momentum. Det kan indikere at den har kommet opp på nivåer hvor det er litt tautrekking og gevinstsikring. Fisk har jo vært innom, ikke noe spesielt som skjer i dag. Litt selgere i Lerøy og Grieg. Så har vi fått noen tall. Scana faller 10% på resultatfremleggelsen på et ganske bra volum. Ultimovax gikk ut kjøpsignalet, eller kursmålet på 163, var 165, og har dette rett ned igjen. Crayon fortsatt må gjennom 100 før hun får et mellomlangsiktig kjøpsignal, så det er jo et stykke opp dit. Jeg så Sparebanken 1 hadde 170 target, så det trigger meg litt, men jeg må se at den klarer å bryte ut av den mellomlangsiktige nedtrenden. Argeo kommer tall, faller på tall, jeg liker ikke noe ting faller på tall. Ser svak ut, har prøvd å bryte ut av den korte konsolideringstrenden, og den bare fortsetter. Så da har vi ikke noe brudd å snakke om. Så ellers, XXL kom jo inn bra med kjøpere her forrige dagen, og kom opp på volumlisten også. Det var jo rykter om og spekulasjoner på at Gjelsten skal gå inn. Jeg vet ikke hvor mye sannhet det er i det. Det vet jeg ikke. Jeg er ikke fullt oppdatert på det. Men det kommer rett ned igjen, så her har folk kommet inn høyt oppe. Topptung.
Så det var egentlig en sånn kjapp gjennomgang her, så la oss se på volumene i dag. Øverst på volumlisten i dag ligger Doff, og er 42% allerede. Klokka er 12, og er 40% over snittvolumet. Ligger an til å bryte opp gjennom en stigende kileformasjon. Det er vanligvis litt sånn skumle formasjoner, men det gir et nytt kjøpsignal ved 61,5, og target er 66,60. Så det skal man aldri bak til. Ja, den ser bra ut teknisk i både uke og dag, så det er en kandidat man skal følge med på. Ligger i kjøp, men altså den ligger nå 64,38. Target er 66,60, så gir oss ikke noe sånn super risk reward akkurat slik den ligger nå. Autostore, altså den prøvde å bryte videre opp her, klarte ikke. Her var det ikke nok kjøpere. Så fikk den en grei konsolidering ned. En gras, sterk, fin oppgang igjen på noen dager, hvor det er greie prosenter. Men her var det ikke nok kjøpere til å dra den videre. Og det at ikke det er nok kjøpere her, etter en så lang konsolidering, og det ikke er nok kjøpere, så er det et eller annet noe med det fundamentale som ikke er riktig. Så faller den hardt ned igjen, og så har den gått nå, kall det litt sånn sidelengs litt opp. Danner noe jeg kaller et bear flag. Du ser det er et omvendt flagg. Så bryter ut av opptrenden snart her. Så det nivået vi skal følge med på når det gjelder AutoStore, det er under den bunnen her. Kall det 1650. Under her så har AutoStore et kortsiktig problem. Det vil også trigge bear flagget. Dette her er en negativ formasjon. Du kommer kjapt ned, hardt ned, og så klarer du ikke å sparke i gang igjen en kjøperne. Det indikerer at det er litt mangel på impulser, samtidig som volumet i dag er 60 millioner mot snittet 47 millioner, og den faller litt tilbake. Og det var også et greit volum i går. Så faller den under her nå, så er det skal vi se her, er det 5, 8, 4. Det er en del millioner aksjer som kommer i minus når den bryter 17 og 16,5. Så ha det i bakhuet. Under 16,5 så ser den veldig svak ut, og er target rundt 14. Golden Ocean ser bra ut. Trender pent innenfor den kortsiktige trenden. Det gjør den også i ukediagrammet. Det er lite med overliggende motstand her. Kursmålet er, som jeg nevnte i stad, gikk i kjøpsignal 121, target er 132. Så den er over i alle toppene i det korte bildet, og ser bra ut for en videre oppgang mot kursmålet. Scatec Solar ser altså ikke noe bra ut i det hele tatt. Det gjør heller ikke sektoren i USA. Chartet ligner helt på utviklingen til Scatec. Så vi har en lavere topp her nå. Vi hadde en bra etter den sterke oppgangen her, som var et respons, tok nesten igjen 50% av den kraftige nedgangen. 50% opp, det er helt sånn klassisk teknisk at man ikke skal korrigere mer enn 33, eller ja, rundt 33, eller 50% av nedgangen. Så vi hadde en ny nedgang, ny, og tok under 50% her sånn også. En ny lavere topp, ser ikke bra ut i det hele tatt, og kommer hardt ned på momentum. Så sektoren ser det svak ut. Bryter sektoren gjennom 40 her, så er target ned mot 35-30. Så det er ganske signifikant nedside hvis han tar ut disse bunnene her. Så da er vi tilbake til Scatec. Lavere topp her, lavere topp her. Altså lavere topp betyr at det er ikke nok kjøpere. Kjøperne er ferdig kjøpt, og så kommer inn selgere, og det dundrer ned. Ny lavere topp her, og dundrer ned, tatt ut alle de siste bunnene. Ligger også i et kortsiktig salgssignal ved 68,64. Target er 60,90. Så det rent teknisk så ser det ut som man skal ned mot 60-nivå. Og det bruker den 5-6 dager på det, så stemmer også bunnen av trenden. Så sum summarum, Scatec ser svak ut, sektoren ser svak ut, REC ser også svak ut. Det er Kan vi se hvis jeg tok opp REC-en? Se, det er ikke kjøper i det grønne foreløpig.
Så det viktigste spørsmålet du kan stille deg, som jeg stiller meg hele tiden, hvorfor kjøpe Rexi? Hvorfor kjøpe Nel? Hvorfor kjøpe Scatec? Og har jeg ikke noen god grunn, fundamental grunn, og en trend som understøtter den fundamentale grunnen, så er det ikke noe vits i å kjøpe dem. Så vi må ha svar på spørsmålet hvorfor kjøpe Rexi? Akkurat når jeg ser på det tekniske, så har jeg ikke noe godt svar på hvorfor jeg skal kjøpe den. Ja, den har falt, men det er ikke noe godt argument, vanligvis. Vi har ikke noen nye signaler. Det kommer et ny under 9,38. Så kommer det et nytt salgssignal hvor kursmålet er 8,25. Så, men ja, den ligger jo ikke. Den ligger jo litt over. Han fikk jo en forsmak på bunnen av trenden på den kraftige nedgangen. Og nå kommer den bare rett ned igjen. Så det vil si at det er jo en del, det er nye investorer hele tida i de grønne aksjene som får tap, og som motiverer selgere. Og når du da har den andre ligninga, hvorfor kjøpe, og du har ikke noe godt svar, og markedet har ikke noe godt svar, det er ikke noe positive analyser, det er ikke noe positive kontrakter, det er liksom alt er egentlig gjennomanalysert og egentlig vedtatt så å være litt lenger fram i tid, da har markedet et problem. Ensu, Ensearch, har vært en av ukens vinnere, og volumet har vært veldig høyt. Det er nå 500-600 millioner, ja, nesten mer enn det vel. Det er vel, skal vi se, det er vel nesten en milliard aksjer som ligger feil akkurat nå. Så det er det som er problemet med sånne oppganger som det her. Og hvis volumet kommer inn høyt oppe, og det ikke går som det skal, og prosentene begynner å løpe, så gjør dette aksjene til noe jeg kaller for topptunge. Det vil si at kommer veldig mange investorer høyt inn, og den begynner å falle, så har det en tendens til å skape litt problemer i det korte bildet, eller ubalanser, da kan du kalle det. For veldig mange har allerede kjøpt, og når det begynner å falle da, så skal det jo egentlig tilsvarende volum inn da, for at alle de her skal kunne komme ut høyere og få gevinster. Men caset ser jo interessant ut, jeg syns det. Så jeg skal ikke dømme denne her. Ny oppgang gjennom 35 øre her, så kan den virkelig få beina å gå på. Så, men jeg observerer den akkurat nå. Den gikk jo usedvanlig hardt her, og mange kom inn høyt. Så jeg gir den litt tid, men veldig mange har nå sett denne oppgangen her, og tenker at denne her skal jeg være med på neste gang også. Så det er det som gjør den til interessant nå, fordi det er veldig mange som har sett det at prosenten har gått løpsk. Så kommer den ned her nå, ikke altfor mye. Kommer den altfor mye, så har vi et problem. Men den er faktisk en litt sånn spekulativ sånn kjøp og svakhet på et eller annet tidspunkt. Så følg den når du ser at den begynner å stabilisere seg, og at ikke det og volumet avtar, og at det ikke er så veldig stor interesse lenger. Da kan det være interessant å ta en liten lyttepost til den. Jeg har ikke fått sett noe på tallene til Scana. Det har jeg ikke. Så dette her er kun en teknisk observasjon og respons på tallene. Vi ser her i ukeschartet at 260 er et viktig nivå for Scana. Nå har den testa dette nivået 3 ganger og blitt stoppa 3 ganger. Så her oppe har markedet problemer med å prise den høyere på fundamentalt grunnlag. Så den kommer ned på bra momentum. Volumet er, skal vi se om jeg finner den. Ja, 18 millioner mot snittet på 2,8. Så du kan si at det er mange som kommer seg ut her nå, men det var en del som spekulerte på tallene også, for han så egentlig veldig bra ut. Han lå jo an til å bryte gjennom disse to toppene og fly rett opp i 3 kroner. Så det er noen som er blitt fanga inne på kort sikt her. Vi har ikke noen umiddelbare objektive signaler. Må under 2,17 for å gi noe salgssignal. Det er ikke så langt unna det. Så 2,17 er et nivå man skal følge med på. Det kan skape mer momentum på nedsiden. Men når det ikke er fundamentale signaler som drar, så legger vi den bare vekk inntil videre. Jeg nevnte Aker Carbon i stad. Ser vi på ukeschartet, trender ned, har gjort det siden toppen på oppunder 35. Går vi litt nærmere og ser på siden 2023, så har vi nå en 4 topper opp mot som er danna toppen av en mellomlangsiktig nedtrend.
Den faller altså 45%, går nesten helt opp igjen, faller 45%, nesten helt opp igjen, faller 45%. Så det vil si at skal man nå forvente at han skal gå fra 8 til 13 på nytt? Ja, markedet er kanskje sånn. For du ser at han har gjort det mange ganger, men jeg blir like overrasket hver gang, ja, så at når at det, folk lar seg lure på den, lure på den måten. Men sånn er momentumet. Så det vi har er at vi har en mellomlangsiktig nedtrend. Det indikerer at det markedet har ikke noe solid fundamental grunnlag foreløpig. Så vi trender ned, og det gjør at vi skal behandle alle rekyler som kortsiktige, og at de skal feile. Men som vi ser da i Arctic Carbon, så har det jo vært, det er bra prosenter på disse oppgangene, og de har vært langt større enn det jeg hadde forventet på forhånd. Men det er faktisk muligheter inn, så er det en gang man kanskje skal kjøpe den, så er det kanskje akkurat nå. Nå er den helt nede i bunnen av trenden og sånn. Jeg har ikke noe annet teknisk annet enn at den ligger nede i bunnen, og den har fungert de to siste gangene. Så har man lyst på litt grønt, så kan man kanskje kjøpe en liten lyttepost her og se om man begynner å feste seg, og så kjøpe eventuelt mer på styrke. Men grønt er litt for spesielt interesserte foreløpig. Det må fundamentale endringer før vi får vedvarende opptrender og at vi kommer ut av disse nedtrendene. Men det er i hvert fall en kortsiktig mulighet. Vi ser jo det samme på Aker Horizon. Altså, du har jo ikke lyst til å ha noe sånt i porteføljen. Altså, det er jo som et spyd rett nedover, og den går litt over denne medianen, og så går den litt under, og så går den litt over, og så, men den følger jo denne pilspissen her ned mot bakken da. Så nå har den akkurat tatt ut de siste bunnene her, eller denne formasjonen, så det vil si at da ligger jo investorer fra desember til februar med nye tapsposisjoner, de som har kjøpt og sitter, og noen må jo ha disse aksjene. Så det er noe som begynner å få tap igjen nå, og vi har et potensielt salgssignal ved 3,79, target 3,10. Så jeg skal ikke dømme dem ned, men jeg bare ser bare trenden er at det er ikke noe, altså, men det er jo noen prosentmessige muligheter da, noen grønne skudd innimellom. Men akkurat for øyeblikket så kan det komme på selgere, fordi hele den gjengen her sitter jo nå med tap, og den har utløst et salgssignal. Så jeg har ikke noe teknisk rundt å snu meg rundt nå for å gå imot og kjøpe og være contrarian. Det var vel det jeg hadde klart å vri ut av denne fredagen. Så da ønsker jeg egentlig bare en fortsatt hyggelig vinterferie, og at dere kommer velberget hjem på søndag eller mandag. Takk for meg!